Nå viser jeg deg hvordan du enkelt knyter en dobbel lotterhalsknute. Det er greit å måle opp langt nok tau. Man må nesten bare føle litt på det, lære seg hva som er riktig lengde på tauet. Det som er viktig med en lotterhalsknute, det er at du har nok tau i enden av knuta til at ikke den knyter seg opp. Altså tampen, som vi kaller det, den må være lang nok. Tommelfingerregelen der, den er 10 fingre. Så når knuta er ferdig, så skal du i hvert fall kunne sette 10 fingre rundt tampen, og tauet skal kunne stikke ut her oppe. Da er tampen lang nok. Mange liker også å ha litt lengre, sånn at man kan knyte den opp. Jeg skal vise det. For meg så er det, dette er den lengden jeg har på en måte ventet meg til at fungerer bra for meg. Så det jeg gjør, jeg legger først tauet under, og så over. Hvis jeg hadde tatt den ned her nå, så hadde det blitt en såkalt kjerringknute. Men jeg tar den inn på undersiden, opp her. Da får jeg et pent 8-tall her. Hvis det er sånn at man skal knyte seg inn med denne knuta her, da tar man klatreselen. De aller fleste klatreseler har jo sentralløkker, sånn som dette, som forbinder hoftebeltet med lårløkene. Da skal tauet tres inn langs med sentralløkka, altså gjennom denne løkka her og denne løkka her, og følge sentralløkka rundt. Og så tar jeg rett og slett tampen og trer tilbake samme vei. Nå må vi bare tenke her at jeg har tredd dette gjennom selen min, da. Så trer jeg tilbake samme vei og følger tauet slavisk hele veien rundt. Da får man en dobbel lotterhalsknute. Så er det sånn i klatring at en pen knute er en god knute. Hvis den er krøllete, hvis det er mye av tauet ligger på kryss over hverandre, prøv å rette den opp, gjør den pen. Det gjør det mye mer oversiktlig å se på. Mye enklere for folk å komme og sjekke at knuta er gjort riktig. Men det vil også gi en god del mer slitestyrke i tauet. Så her ser vi, når knuta er knyttfast som dette, inn i meg, så har vi 10 fingre med tamp hengende ut. Hvis den blir veldig lang, så kan man bare knyte den opp enkelt, sånn som det, med en enkel fiskeknute rundt tampen. Hvis du likte denne videoen, gi den gjerne en tommel opp. Og hvis du vil se flere tips og råd om friluftsliv, så abonnerer du på kanalen vår.